Da er vi i gang. Vi er litt få her. Det er bare to stykker, men det blir da likevel forelesning og opptak. Så får vi se. Bare minne om sånt gammelt greie som heter at it takes two to tango. Det trengs altså to for å danse tango. Og det trengs også to parter for å ha undervisning. Det må finnes en lærer, og så må det finnes studenter eller elever. Hvis ikke de to, hvis det er en av de to delene svikter, så blir det ingenting. Så nå er vi i sånn grenseland. Men ok, nå er vi jo tre da, så det må jo kanskje holde det da, siden det trengs to. Det som vi gjorde i går, det er opptakene lagt ut fra der hvor det var noe sånn sammenhengende tematisk. Det vi har tenkt å snakke om i dag, og som jeg på en måte kanskje burde publisert før, at jeg har tenkt å snakke litt om det som kalles for HAL, Hardware Abstraction Layer og Software Driver. For dere skal jo, som en del av Oblig 5, så skal dere skrive en software driver. Og så har jeg også nå på tampen tenkt å si litt om hardware software interface metoder generelt og interrupt spesielt. Det sier vi med i dag, og så er det også noen det finnes også andre måter å kommunisere mellom hardware og software på. Vi nevnte det kanskje i sånn stikkordsform helt initielt, men nå skal vi ta og gå litt inn i det, og så kommer vi også til å ta en tema i neste uke rundt en av de tingene som heter FIFO. Jeg vet ikke om dere har vært borte i FIFO før, men FIFO, og da tror jeg kanskje dere skal også få noe FIFO VHDL-kode, så dere kan som visualisere et prinsipp for dere. Dere får ikke noe på skjermen, nei, men det har ikke skjedd så veldig mye enda, men det skal vi jo fikse. Nå var jeg så få her, så jeg var mest fokusert på opptaket. Sånn. Da kommer det, sant? Snart. Da er dere på. Men foreløpig så har jeg ikke vist så mye annet enn dagens side. Og så tenkte jeg, nå har jo, vet ikke dere som er her, så har vel levert I2C-MAS testverifikasjons... Dere har jo levert obligen kanskje, eller kanskje ikke helt. Nei, jeg trenger ikke gå i detalj på det, men vi kan bare, jeg tenkte å diskutere meg gjennom hardware software, den verifikasjonsplanen for Oblig 4. Hva er det liksom, hva bør egentlig inngå i testbenken totalt sett før vi kan si oss fornøyd? Sånn, for hvis det ikke er helt nok, hvis det ikke inneholder nok elementer, så vil vi i praksis da gå på benk med noe som ikke er komplett, og så vil vi også gå videre i Oblig 5 med noe som ikke er, som kan ha små eller større eller små defekter. Og så har jeg fått blod på tann når det gjelder den der UVVM-en. Så nå begynner jeg å føle at jeg har en testbenk, så det kan jeg dere få etter timen, en Oblig 4 sånn UVVM selvsjekkende testbenk, som nå begynner å, jeg begynner å synes at den er bedre enn den jeg hadde i fjor, for å si sånn. Så den blir litt bedre år for år, og jeg har nå rammet inne ganske mye. Men det er fremdeles ting igjen som ikke er automatisk sjekket, altså det er det helt klart. Og så får vi se da, eget arbeid, får vi se med de som er i salen her, hva de egentlig de vil foretrekke. Så da begynner vi med software driver, og da er det en presentasjon. Oppdatering nå. Bare, jeg liker ikke å kjøre i den presentasjonsmoden, så var det muligvis noen krøllende opptak også. Men her er et sånt generelt bilde, et litt annet bilde som er strålet fra en bok, men det er jo ikke noe nytt her egentlig, men altså i bånd så har vi hardware en hardwarefunksjon, og i vårt tilfelle I2C Master, så har vi registret, og det dere holder på med er I2C Master Reg. For å få det her ferdig, eller for å kunne bruke det her, så må vi ha en software, en driver. Og
Det brukes også dette begrepet hardware abstraction layer. Altså man skaper mer en abstrakt modell av hardwaren, så man slipper å... Alle trenger ikke å kunne... Når du skal bruke noe, så trenger du ikke å vite noe om, om det som er dypere ned i grøten. Det, det kan noen fikse. Men en del, siden dere er elektronikkingeniører som kan litt software, så er dere liksom kandidater for å være de som kan lage dette, koble dette sammen. Men det går an å, å jobbe i mange segmenter innen industrien eller innen fagområdet elektro uten å være i stand til det. Så, men dere er litt sånn, i hvert fall i utgangspunktet, litt sånn detaljorientert. I hvert fall elektronikk, elektronikk som fagområde er litt detaljorientert. Nei, det var kanskje det nå. Jeg skal trykke på page down. Hva skjer nå? Da er det ikke noe annet mystisk som skjer. Da får jeg bla på en annen måte da. Da får jeg klikke der stedet da. Men sånne... sånne driversoftere, den skal egentlig... Den skal være så på en måte så hardware uavhengig som mulig, og den skal... skal liksom ikke, den skal ikke, trenger ikke skal prøve å unngå å vise så veldig mye om hardwaren. Den skal skjule hardwaren. Og liksom, målet er jo at den som skriver applikasjonsprogrammer, han skal ikke bruke for eksempel fysiske adresser. Han skal unngå å bruke datakonstanter. Altså han, og den, når du er kommet på det øverste nivået på applikasjonsnivået. Og det skal også ideelt sett være mulig å og flytte for eksempel hardware-komponent mellom fysiske adresser i memory-mappet uten å måtte skrive om applikasjonssoftwaren. Og dette skal da... Det, jo, det, det vil jo selvfølgelig finnes en avhengighet her, men det, vi har jo sett det i dette systemet som vi har i forbindelse med NIOS-en og det software-verktøyet, så tas jo dette her hånd om ved hjelp av symbolske adressekonstanter, sånn som... hash-define som definerer baseadressen til komponentene våre. Så sånn sett så stemmer jo det for den flyten som den legger opp til, at du kan flytte en modul, og fordi det å flytte den påvirker en hash-define, så vil det fungere like godt etter at du har gjort dette her. Og det skulle også i prinsipp være mulig å oppdatere en hardware-komponent uten å skrive om applikasjonssoftwaren, men det kan altså innebære at man må gjøre endringer i driveren, men den applikasjonssoftwaren bare inkluderer da en ny versjon av driveren, så er du i boks. Så det er liksom, det er lagdeling og litt sånn need to know. Det snakker man jo om i andre sammenhenger når det gjelder sikkerhet og sånne ting, i forsvar og sånne ting, men det er altså, hvis du ikke... Du trenger ikke å vite, nødvendigvis å vite alle ting nedover i grøten. Igjen så virker page down feil. Jeg glemmer bort. Da gjør vi sånn i stedet da. Så det å lage en sånn device drive driver, så er det egentlig en... Igjen kommer litt tilbake igjen til designflyt. Du må spesifisere hva du ønsker, hva du skal tilby på toppen. Og så skal du definere interfacet mellom hardware og software. Og så skal du skrive koden. Og så må du pakke den på en måte som slik at andre kan bruke den. Og for vårt eksempel så vil jo det... Hvis vi skriver alt sammen i en fil, hvis vi skriver applikasjonssoftwaren og driveren i en fil, så egner det jo ikke så godt for oss å gi videre til andre. Men hvis vi splitter det i en driverfil og en applikasjonskodefil ved hjelp av å bruke headerfiler, som vi har vært litt innom, så kan du i prinsipp gi driverfilen videre til andre ved at du gir fra deg en headerfil, og så gir du fra deg en C-kodefil som inneholder det som er koblet mot interfacet. Et eksempel fra noe dere har vært litt borte i, er jo, vi har jo nevnt at den her
Arduino Unoen, den har en prosessor som heter ATmega328P, som har en two-way interface, som er det samme som I2C, så den har et blokkdiagram. Det finns altså et, det finns en hardware klump med vipper og porter inne I den prosessoren. Den har et det ikke noen bombe, den har et memory map med, jeg synes jo det veldig dårlige signalnavn da. Det veldig sånn abbreviation signalnavn, det sånn TVA-MR og TVA-CR. Jeg synes vi har mye bedre navn enn som så. Dette litt kryptisk, så du må lese en del her for å finne ut at TVCR som ligger der, det en forkortelse for TVI-kontrollregister. Ja, da blir det litt mer, og så har de individuelle bitene inni her. Her står det TWINT, det betyr bit nummer 7, TWINT, det TV I interrupt flagg. Så de liksom, de har en spesifikasjon på hardware-nivå, men det jo, det en ganske stor jobb da, og hvis du nå ikke hadde hatt noen driver, så bare skulle komme I gang med å bruke det her, så det, her det mye blod, svett og tårer for å få det her til, når du skal begynne å tukle på dette nivået her, med en ukjent hardware, eller som dokumentert. Og da, men heldigvis akkurat her da, så har vi det eksempelet at noen har gjort det for oss. Fordi Arduino-gjengen, som jeg kaller de, de har laget en Arduino TW two-wire interface software-driver. Den spesifisert, og disse funksjonsnavnene her, de antar jeg følge av en, at jeg vet ikke om det her et enmannsarbeid, eller om det en mini-komitee-arbeid, at jeg satt seg ned og finnet ut, vi skal lage en driver for denne TWI-funksjonen. Hvilke funksjonskall trenger vi? Og det bør jo ikke være for, det fordel at det ikke alt for mange, og så det fordel at de liksom lett å forstå, og lett å bruke. Så og da har de endt opp med disse her, og de, som du husker fra dette interfacet her, så jo dette her ting som klikkbart. Så du kan klikke, nå kan ikke jeg det her, men du kan klikke på begin, og så kommer du til en dypere beskrivelse av funksjonen begin. Sant? Og det fine her at dette driversystemet her laget slik at disse funksjonene her, de de samme på tvers av flere kort og forskjellige underrealiseringer. For her det altså, finnes det et Uno, kjenner dere, det finnes altså et kort som heter noe med Ethernet, et Mega 2560, og det finnes Leonardo og Du, og de har forskjellige varianter når det gjelder hvilke fysiske pinner på kortene de og det også forskjellige. Det ikke alle disse her som har samme mikrokontroller. Så man har altså en felles frontend til mange kort og mange egentlig fysiske mikrokontrollere. Så det gjør jo at hvis dere begynner å skrive I2C-software for en Arduino Uno, og så krasjer dere I en eller annen ytelsesbegrensning, eller det jo ganske lite plass til programmet på Unoen, om å flytte, så trenger dere ikke å skrive om koden, fordi dette nivået fast. Så det jo elegant, og kanskje sånn som det bør være, som man prøver å få til da, I størst mulig grad. Men så det, ta det her over til vår verden, vi driver jo liksom bare litt mer med en sånn liten forsøk, ja, og her det vist på bruk I en I et program. Her vi egentlig bare noen utklipp, men her I den setup-funksjonen som dere husker, så står det, så den som bare blir kjørt en gang ved oppstart, så må man ha med wire.begin, det jo sånn objektorientert. Dette funksjonsbiblioteket jo skrevet I som I objektorientert C++. Så, men det jo på en måte, det kalles jo ikke funksjoner, det kalles jo metoder det her da. Begin en metode koblet til objektet wire. Men og så det en set clock. Her setter man nok en sånn ratestyring, den litt alla den vi har en delay parameteren. Her setter man
Z-Clock. Og det her er vel til 400 kilobit, som er den høye raten. Og så er det, her er måten dette biblioteket brukes på. Så det her er nede i koden, så er det en sånn wire begin transmission, og så her er det en konstant som er, kunne vært en 0x68, sant? Og så er det en wire write 0, og da er det, her interfacer de, altså nesten på samme måte som vi gjør, en sånn byte-orientert tankegang. Først er det altså en byte, som de har kalt den for begin transmission, og så kommer de med en wire write, og så med 0, for å, samme som det vi gjorde, for å skrive til sekundregistret, ikke sant? Den som ligger helt øverst, og så kommer wire write for å skrive sekund og minutt, og så kan du fortsette, sant? Så dette har jeg har prøvd å bruke dette biblioteket som en del av min egen opplæring, for å si det sånn. Så har jeg brukt dette wire bare for å se hvordan det er, og fått til det samme da. Så i det her lille kortet som jeg har for å drive og stille klokka og sånne ting, så er det denne måten det jeg har jeg brukt wire for å skrive og lese til samtidsklokka. Jeg må vel også innrømme at jeg har vært inne og spionert litt på signalene med logikkanalysator for å, når jeg drev og skulle lære meg dette her. Det er lov, sant? Jeg får lov her, det er bra. Men da er vi over til vår lille verden. Altså vi har et lokalt memory map. Det er et poeng da, at det her er et lokalt memory map. Vi har altså adresser, men disse er altså lokale. De begynner alt, og lokale memory map, de begynner alltid på null. Og vi har enda ikke tatt, når vi lager denne modulen, og når vi jobber med denne modulen, så vet vi enda ikke hvor den kommer til å havne hen i det globale store memory mappet. Det bestemmes jo senere. Og det kan jo også hende at vi putter inn to stykker i designet. Kanskje vi trenger to, så da putter vi bare inn to på hver, ved siden av hverandre. Og de vil jo da ende opp med noe avvikende fysiske adresser. Men det funker helt bra. Men de må bare få hver sin plass. Og så må jo på en måte driveren håndtere det da, at du kan håndtere forskjellige instanser. Og så har vi... Det her er jo på en måte en bestilling som står i oppgaven, teksten til Oblig 5. Den sier at vi skal lage disse lavnivåfunksjonene. Det kan jo si jeg jo bare noe jeg har gjort. Det er nok ikke så veldig sånn stort behov for at brukeren har, altså en tenkt softwarebruker, så er nok dette ikke så nødvendig for han. Men jeg tenkte mer, det er mer for å hjelpe dere da, at det kanskje er et fornuftig å lage det her som et mellomnivå. For, og når det skal, da blir det lettere å skrive det nivået over. Men det er altså der, så dere kan, dere skal bruke iowrite, direkt, og nå kan jeg kanskje korrigere den opp, det var jo noe feil vi så i går. Og dere kan bruke bit-operasjoner og read modify. Og dere kan også bruke de setbit- og getbit-funksjonene som vi nevnte for å løse dette her. Neste nivå er å lage et slags mellomnivå, og da kan dere jo, vi har jo det der write i to c byte og read i to c byte fra Oblig 2 og 3. Dere kan bruke de, men det er vel kanskje en lite problem her at det her er stopp, det her med stopp register, det med stopp og ikke stopp og sånne ting, det er ikke innbakt i det funksjonskallet her, så det kan bety at du må fikle med stopp før disse funksjonene, eller om du kanskje lager litt sånn svagt avvikende varianter av de her, hvor du må ta stopp med som en parameter. Jeg tror det må bli slik, men det finner dere ut av. Eller så får vi ta det opp igjen.
Og så er det målet da på toppen her, altså at vi samme mål som på oblig 3, at vi skal skape disse samme funksjonene som nå kaller til hardware-blokka vår, i stedet for å bruke et komplett software-oppsett. Og så målet med hele greien her, at i et hovedprogram, da, i et toppnivåprogram, det skal ikke se sånn her ut. Altså, du skal ikke... For hva, det er jo helt clean i havet mulig å forstå hva som foregår her. Sant? Så du skal opp, skikkelig til hovedprogrammet, så står det, bruker du dette get RTC time-funksjonen, så får du hentet det, og temperatur er like get RTC temp. Du skal liksom opp på det nivået, og da kunne du i prinsipp ha solgt denne I2C-maseren med tilhørende C-driver bibliotek, som da kunne brukes inn i de forskjellige, som er ganske portabelt. Og så hint for skriving til ditt felt. Vi har gjennomgått, det er ikke sikkert det her er noe problem for dere, men altså setbit og getbit, de funker ikke når du skal operere på større felter. Men det er ikke noe, det er jo samme prinsipp da, altså her er det hint for skriving til et bitfelt, og her er det valgt delay. Delay, sånn som memory map er spesifisert, så er det et 8-bits bitfelt som ligger, skal vi ta om jeg finner det her oppe. Nå kanskje jeg skal ta fram en miniatyrbilden min igjen, så finner jeg det fort. Den lå der. Delay ligger der, sant? I et samme register som det også er andre konfigurasjonsregistre. Så da er how do we do that? Og det som er metoden er en sånn read modify write framgangsmåte. Hele 32 bits ord leses inn. Og her er det nok brukt litt sånn, her jeg gjør flere ting om gangen da. Men det er jo den IO read 32 direct, I2C master 0 base, 0,0. Den er jo på en måte det nullte registret. Og så er det med offset 0, mener jeg. Den var jo den her rare greien, denne funksjonen her har jo den ekstra parameteren her er offset i forhold til den, men vi setter offset til 0. Og så er neste innhold i bitfeltet i posisjon, fjernes med anding med maske. Og så da ander jeg med den inverterte av denne maska her. Altså jeg kunne ha vel ha, så jeg har laget en maske som inneholder FF på den posisjonen som, hvor delay ligger. Og så har jeg snudd den. Jeg kunne like gjerne definert den som FFFF, F, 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 og så 00FF. Men det er bare, ja, det som ble det i farten. Jeg synes kanskje det var, jeg vet ikke, det blir det samme. Men den er da spesiell, den er akkurat sånn fordi delay ligger der den ligger. Fordi delay er 8-bit bredt, og fordi den ligger 8-bit skiftet opp. Hadde delay vært skiftet lenger opp, så måtte den vært plassert lenger. Så her er det tuning, fintuning, altså i forhold til memory mappet. Og nå gjør jeg jo de to første operasjonene her, da, leses inn og ender med maske, det gjør jeg jo i den statementen der. Og så sier jeg ny verdi, den nye verdien skiftes opp og åres eller adderes inn. Og her er det jo den value er jo det som kaller det her, den skiftes opp, og den skiftes 8 til venstre fordi delay ligger skjøvet 8 bit opp. Og her har jeg brukt år,
Jeg synes kanskje det mest logisk på en måte, men det fungerer også å bruke pluss og addere den inn. Så her gjøres det jo, her gjør jeg både skift år samtidig med at jeg skriver. Kanskje ikke så pedagogisk, men så den her kunne jo kanskje være med fordel å være brutt opp i en 5-6 linjer, eller i hvert fall, eller kanskje 4 da, gjort det hele, å lese inn i en temporær variabel, fjerne med ending, og så på en måte forberede dette, denne value skiftet til 8, og så hele ordet skrives tilbake, kanskje, noe sånt. Men i verste fall så hadde du jo kunne gjort det her i en one-liner da, uten bruk av en temporær variabel også. Men jeg gikk ikke så langt da, for da hadde jeg ikke fått plass på sideveis. Litt en for lang statement. Men C åpner jo for å gjøre sånne triks. Er det forståelig eller? Altså det er det samme som vi gjør på setbit. Men det går an å lage en generell funksjon som heter setField, og som har litt flere, som har en parameter som, fordi setbit har jo en offset-parameter. Hvis du lager en setfield, så må du i tillegg si bredden på bitfeltet, og da går det an å generere denne maska her parametrisk, altså med C-kode. Da får du en funksjon som blir litt sånn, kommer en del beregning inn i den på en måte da. Men jeg har med vilje ikke gjort den, for jeg vil dere skal, hvis dere hadde fått den, så hadde dere kanskje latt være å prøve å forstå det, kanskje. Nå legger jeg opp denne håndarbeidsmetoden, men hvis du jobber med det her og skal gjøre det her, hvis du har en krets med mange titals eller opp mot 100 sånne felter, så er det nok, og det ikke er så veldig, at det å skriving og lesing til de ikke er så hastighetskritisk, så kan det nok være fordel å lage en sånn generisk funksjon. Kanskje vi kan få den i løsningsforslaget til ObjectM, kanskje, at dere får en sånn, hvis dere ikke lager den selv, da, basert på det jeg nå sier, at vi blir trigget til å lage en generisk funksjon. Det er ikke så veldig mange bitfelter her, så sånn tidsmessig så går det nok fortere å skrive de dedikert på den måten som jeg har vist her. Og nå har dere jo allerede fått en av de da. Den her virker som set delay. Har du en funksjon. Den er ikke kopierbar da. Det er et bilde, så du må skrive den. Hint for lesing av bitfelt. Hele 32 bits oleses inn, bitfeltet sin verdi klippes ut ved ending med maske. Verdien skiftes ned slik at verdi blir riktig før den returneres fra funksjonen. Så det er egentlig også noe av det samme vi gjør med getbit. Du leser, her har det gjort som en one-liner igjen da, i stedet for 3 statements så har jeg gjort med en one-liner. Dere må bære over med meg. Leser, masker og skifter, og det her er jo parentesstyrt da, så jeg får riktig rekkefølge på ting. Lesingen returnerer en verdi som endes med en maske, og her er det da den samme maska som i stad, bare her er den ikke invertert, for nå er vi interessert i å beholde den verdien som ligger der, ikke ta den bort, men å beholde den, og det resultatet, det skifter vi 8 plasser til høyre, slik at vi får flyttet den ned til den faktiske verdien i bitfeltet. Høres det fornuftig ut? Den er her og virker out of the box. Jeg tror jeg